Så det neste vi skal se på nu, det hvordan vi kan bare legge komponenter inn I skjermen her. Og jeg har tenkt sånn at jeg skal lage den der bildevisningsappen som vi så litt på før jul. Og det første vi legger inn da, det en label. Så du kan skrive inn I denne søkeboksen. Og da vil du få opp de tingene som stemmer med søket ditt. Label en slags merkelapp der du kan skrive inn tekst. Så her skriver vi da bildeviser. Du kan jo skrive det inn der. Og det elementet har jo et navn, sant? Så det heter label 1. Man bør jo gi elementene navn sånn at man kjenner dem igjen og vet hva det for noe. Og kan skille dem fra hverandre. Vi skal ikke se så mye på akkurat det nu, men du kan da endre størrelsen på skriften. Bare ved å skrive inn der, det blir litt stort tall, men la oss si vi skriver inn 30 der. Så hvis vi ruller nedover her, sånn, så kan vi jo endre fargen også på skriften. Sånn. Bakgrunnsfarge går an å legge inn, men som regel så trenger du ikke holde på å sulle med det. Du går bare bort og så gjennomsiktig, som den knedet til høyre der på fargen. Font style, der har du normal eller italic. Italic skråstilt, men det hvis ikke brukt. Så bare la den stå på normal eller kryss det vekk. Font weight, det hvor feit skriften er. Så hvis du skal ha feit skrift, så bør du rulle ned og velge 800. Som der, eller du kan velge kanskje et litt lavere tall. Sånn. Text align, det jo hvordan den justert. Høyre, venstre, midtstilt. Det kan være aktuelt hvis du finner ut at du skal ha en litt lang tekst her. Så kommer hvordan den teksten skal være inn I den boksen, den der stripla boksen som du ser som rød der. Og det greit å holde seg til det som står der nu. Vi kan også velge andre ting. Vi kan velge relative size på høyden. Hvis den nu skriver inn, la oss si 50%, så ser du at den boksen som teksten står inne blir på blir mye større. Men det jo ikke nødvendig. Bredden, den kan ofte være litt mer fornuftig å se på. Det at vi setter den til 80% der, så ser du at får en større boks I bredden. Og hvis du gjør det, så bør du jo kanskje gå opp og velge text align, og så velge center. Så legger du teksten I midten. Men det kan også være like greit bare å la være å ha noe av det Bare sett den til det her. Pick one. Fit contents or fill container. Fill container, det betyr at den fyller hele boksen som den på en barnet til. Og den her boksen, labelen her, den barnet til skjermen. Sant? Så vi går opp her, sant? Så står det start. Label, det da barnet til start. Hvis du velger fit contents så vil den tilpasse seg det innholdet som inni der. Skal den være synlig, ja eller nei? Vi vil vanligvis ha at den synlig. Marg vi skal se på det her med marg og padding når vi vil bilde. Så det border det vil si ramme Sett en på den. La oss si en radius på 25. For å prøve oss frem her. Jeg vil ikke anbefale at du gjør det. Altså veldig solid. Så vil den bli seende litt ut som en knapp. Men jeg vil anbefale at du ikke har noe sånt på vanlige sånne merkelapper. Så bare ta alt det der vekk. Så. Det var litt om formatering av en sånn label. Du har også, det her jo det som kalles for simpel formatering. Du har også noe som heter advanced formatering, men vi skal ikke se på det nu. Så skal vi legge til en til komponent, og da går du inn I søkeboksen her borte, og så skriver du im. Og det vi skal inn I, det image. Så tar du bare tar det og drar det inn her. Ser du at bildet blir liggende over teksten. Og den enkleste måten å rette det opp på, det å gå hit opp, og så ta labelen, ta fatt I den, og så dra den opp. Sånn at du ser at det kommer en rød strek rett under start her. Da vil den ligge over bildet. Så vi går da tilbake til bildet. Og bildet heter image 1, og det kan være greit nå I starten.
Du kan legge inn et bilde der hvis du vil, ved å laste det opp her, eller skrive inn en URL, altså en nettadresse for et bilde. Så jeg kan jo vise det nu, hvis jeg tar upload files der, så håper jeg at jeg ikke, ja, vi kan ta det der bildet fra en gang I måned siden, noen år siden. Det sånn litt bilde som vi brukte I fjor I data eller programmeringen. Da ser du at med en gang så kommer bildet opp, og det blir helt kvadratisk. Da kommer vi inn på det her som Picture Resize Mode. Og det lureste der vanligvis Contain. Ta den. Så da vil den holdes inne på den siden her. Da kommer høyde og bredde. Absolute Size, det betyr at du bestemmer akkurat hvor mange piksler det skal være I høyden. Og akkurat hvor mange piksler det skal være I bredden. Så piksler sånne små prikker som på skjermen her. Og hvis jeg skriver 250 der, så ser du at det blir høyere, men bredden blir den samme. Hvis jeg skriver 50 her, så blir det mye mindre. Så, men for bilder så det lurt å ikke bruke absolutt størrelse. Man bør bruke relativ størrelse. Og hvis man da velger, la oss si, 40 på høyden der, så vil høyden til bildet være 40% av høyden til det som foreldren til det bildet. Det den siden som heter start. Vi skal siden se på hvordan vi kan bruke layout til å gjøre bildet til et barn av noe annet enn selve siden. Så hvis vi setter bredden til 40%, så bør vi gå på her, og så ta den øverste og velge Pick One, Fit Contents, Fill Container, og så velge Fit Contents. Og da vil den gå utover I bredden, sånn at bildet får lov å være 40% I høyden. Så kanskje det kan være lurt her å gå tilbake og så skrive 25. Så ser du at størrelsesforholdene, forholdet mellom bredden og høyden, det blir riktig. Men hvis du velger noe annet her, så får du ikke riktig størrelsesforhold. Noen gang kan det være at du bare har bilder som I sånn portrettformat, at de høyere enn de brei. Og da bør du la høyden bestemme hvor mange prosent du skal ha. Noen gang så bildene bredere enn de høy, og da bør du la bredden bestemme innholdet. Sånn at da velger prosenten her. Visible og sånt, det greit. Og så kommer vi til margin, som marg, det vil si ytre marg, marg utenfor den strippla linja her. Så hvis jeg tar på toppen her, så skriver jeg at margin skal være 12 px, så ser du at det blir større avstand mellom bildet og teksten bildet viser. Hvis jeg skriver 50 her, så blir det ganske stor avstand. Så, du kan også velge prosent. Da ser du at det blir mye mer, for det prosent av hele siden. Så, men la oss si 10 piksler I stedet. Sant? Så du kan velge prosent eller piksler her. Trenger vi ikke noe mer på marg der, så kan vi se på padding. Padding, det den indre margen. Sant? Så bildet ligger jo inne I den firkantede, strippla, røde boksen der. Og padding, det den indre margen inne I, mellom... den røde strippla linja og bildet selv. Så hvis jeg skriver 25 der, så ser du at bildet går nedover, og så blir det tomrom over den inn I boksen. Så hvis du trenger det, så kan du jo bruke det der, men vanligvis så det ikke nødvendig. Bare la det stå på null. Så har vi noe som heter border igjen. Vi kan prøve det. Ofte ikke noe lurt å ha det med når du bare et bilde du skal bruke. Det kan jo være greit, men noen gang så ødelegger det bare oppsettet. Så. Det har jo vært igjennom en del av de tingene som du bør gjøre når du jobber med bilder. Du kan også legge inn en adresse her I stedet for at du laster opp bildet. Det ofte lurere å bruke adresser enn bilder, fordi de bildene som på nett da, ofte de blir jo liggende der, så vet du at de der, og det vil ikke ta noe plass inn I programmet ditt.
Så jeg kan jo vise hvordan man kan gjøre det. Og for å gjøre det da, sånn, så går vi tilbake til Google søk. Og så søker vi etter, la oss si, turtle. Bare for å få fatt i et bilde av skilpadda. Ikke ta det øverste her, for det bare reklame. Så ta en litt artig en her. Ikke det der. Det dere ikke, jo da, dere gammel nok til å i hvert fall vite noe om det, men vi kan jo ta den karen her. Så, på Google bildesøk, når du bruker Chrome, så kommer det opp en sånn lite bilde her. Hvis du høyreklikk, og så trykker du på kopier bildeadressen der, så vil den være inne i noe som heter utklippstavla i Windows, eller hvis du bruker et annet program, så går vi tilbake til tankebok. Så i stedet for det som står der, så kan vi lime inn adressen. Og da ser du at det bildet som kommer opp. Så den virker både på opplastet bilder, og den virker på bilder som på nettadressen der. Så jeg ruller litt ned her borte i det vinduet som viser hva vi har gjort, hva vi har med i prosjektet vårt, så ser du at den der 9910 Turtle, den er der fortsatt. Det bildet er lastet opp. Så du har hele tiden oversikt over de filene du har lastet opp. Det har du her inne i liksom prosjektdelen av oppsettet ditt. Så jeg kan kalle det her prosjektet. Her er designen. Og her har du hvordan du kan forandre de forskjellige komponentene. Så. Vi trenger et element til. Og det neste elementet da, det er en knapp, som på engelsk heter button. Så hvis du skriver butt der, drar den inn, så kommer det opp en enkel knapp her. Og igjen sånn, så ser du at den havner på toppen, og det lures til å bruke prosjektvinduet her. Så dra til du ser at du har en rød strek under image der. Og da vil den knappen havne under bildet. Det kan jo hende at du ikke liker at den ser sånn ut, men vi kan skrive på den knappen neste. Den knappen skal jo da fungere sånn at når du trykker på den, så skal den vise neste bilde av de bildene som du har å vise frem. Her kan man jo også endre en del ting. Jeg kan jo vise hvordan det ofte er lurt å ha de knappene. Den der for eksempel, bakgrunnsfargen, eller at den skal være hvit først. Og da ser du at all teksten forsvant. Så velger du en sånn passelig mørk farge. Det er jo selvfølgelig opp til deg hvordan du styler det her, men ikke la det gå helt av skaftet. Så ruller vi ned, og så går vi til det her som har med border å gjøre. Og da satte vi bredden til 1. Radiusen til, la oss si, 10 eller 12. Så må du ha en farge. Ta en farge som ikke er for utpreget, altså solid, sånn. Da ser du at du får en ganske fin knapp her. Men hvis du begynner å endre på radiusen her, sånn at du går veldig høyt opp, så får du helt rundt 5, sant? Da får du bittelitt sånn avrunding, og hvis du har 25, sant, så blir det sånn. Så en 10-12, det er ofte det beste. Så ser du at avstanden mellom bildet og knappen ikke er der, og da går vi opp på margin her. Da setter vi toppmargin, altså margin over knappen til 12 der også. Da ser det ikke så aller verst ut. Da har vi lagt til de elementene som vi trenger i første omgang, og stylet dem litt grann. Så ser du at det er en sånn fiolett knapp her, preview. Da kan du forhåndsvise den lille appen din. Trykk på den knappen. Og da ser det sånn ut. Det ser ikke likadan som i designvisningen. Og hvis jeg trykker på neste der, så ser du at det blir sånn klikkeeffekt. Ok, det var en litt lang video, men jeg tror den er litt viktig.
Så vi går videre i neste.